Hyperinflasjon i Tyskland og Zimbabwe. Hva er hyperinflasjon? Man får hyperinflasjon hvis inflasjonen i et land overstiger 50% vekst per måned. Dette skjedde i Tyskland i 1921-1923 og i Zimbabwe i 2008-2009. Hyperinflasjon i Tyskland. I Tyskland skjedde dette mellom 1921-1923. Inflasjonen ble en årsak av tapet fra Første verdenskrig, hvor det i Versailles-traktaten ble dømt til å betale krigserstatning tilsvarende tre ganger all tomtverdi i landet. For å klare å betale tilbake det de skyldte, lånte den tyske staten penger av den tyske sentralbanken, som tilsvarer mer produksjon av sedler. Gjelden måtte betales i utenlandsk valuta, staten måtte selge store pengemengder papirmark for å betjene gjelden. Dette førte til at verdien gikk ned. Den økende mengden penger førte til en betydelig økning i den totale etterspørselen. Etterspørselen ble da mye større enn det samlede tilbudet. Valutaspekulatører kunne da låne mye mark, selge den på valutamarkedet, kjøpe tilbake når verdien var gått ned, betale tilbake, låne og sitte igjen med fortjeneste. Dette økte pengemengden, og ved salg på valutamarkedet var med på å drive verdien nedover. Mot slutten av hyperinflasjonen steg prisene på varene med 16% per dag, som ble en tidobling på 16 dager. For at pengene skulle ha noe verdi da bedriftene utbetalte lønn, var det noen steder de utbetalte lønn flere ganger om dagen, så arbeiderne kunne bruke pengene før de mistet verdien. Hyperinflasjonen endte med en økonomisk krise i Tyskland, som senere ble bakgrunn for at nazistene og Hitler kom til makten. Et eksempel nærmere tid til hyperinflasjonen er eksempelvis Zimbabwe i 2008-2009. En mislykket økonomisk politikk førte til et alvorlig økonomisk tilbakeslag på begynnelsen av 2000-tallet. Dermed sank skatteinntektene kraftig, og siden de offentlige utgiftene ikke ble redusert, oppstod et stort underskudd på de offentlige budsjettene. Det var vanskelig for regjeringen i Zimbabwe å låne penger til å finansiere underskuddet, fordi mange utlånere var skeptiske til om de ville få tilbake pengene. Regjeringen i Zimbabwe valgte derfor å låne av sentralbanken. Reelt sett innebærer dette at sentralbanken trykker mer penger, og at disse pengene brukes til å dekke det offentlige underskuddet. Dermed økte pengemengden kraftig, noe som førte til stadig stigende etterspørsel og stadig raskere prisvekst. I 2008 var inflasjonsraten flere millioner prosent. Og etter hvert har det gjort at folk har blitt avhengige av å bytte varer og tjenester for å overleve, men i 2009 begynte likevel økonomien å vokse noe.